I 1950 kom Spegelen. Og om ord gjennom larm i 1954, sier Ragnvald Skrede. I denne 26. diktsamling når Bruheim de store høgdene oftere enn før. Tida er kommet til å slå fast hans høge rang. Jeg for min part vil si at mellom de norske lyrikerne som er født i dette hundreåret, finnes det bare én som sikkert melder seg med Bruheim, eller overgår han. Han sier for eksempel om sitt diktarvær, sitt usynlige lende. Jeg lever lange stunder, langt utenfor meg sjøl, i drømte land. Usynlig for de andre ligger mitt lende, der livet i seg sjøl er tegn og under. Slik taler en mann som har lidd og stridd, men funnet fred. En som har greid å holde tann for tunge, til han visste hva han skulle si. Bare i djupeste stilla kan vatnet fange og spegle himmel og berg og liv. Det knuste verdensbildet er skapt av vår egen uro, er brutt på et hav av tid. Samlinga er full av slike vers, som er tunge av ettertanke, og maner til videre ettertanken.